Ja, nok et garasjebesøk, folkens. Og nå har vi gjort noen av dem, og det er, jeg synes det er utrolig hyggelig å besøke alle de der gromme buldresjåførene. Og i dag så skal vi besøke en kar som jeg virkelig har gledet meg til å besøke, Steffen Rudsengen. Har vært en mann i gatebilmiljøet i mange, mange år. Har litt historie med en litt alvorlig ulykke som vi skal innom. Ellers så har du kanskje en av de kuleste bilene i gatebilsirkuset. Steffen Rudsengen, bra far, bra fyr. Vi banker på og ser hva det er hjemme. Det er litt viktig når vi, at de møter opp da, når de er her på ute. Se, der har vi en! Hei, Steffen Rudsengen! Artig! Hyggelig å se deg. Ja. Kan jeg komme her? Kom inn. Se her, ja. Her var det på stell. Ja. Eget kafferom? Det er kafferommet. Det er ikke alle som har det. Nei, vi må ha den så vi får slappe av litt. Ja, vi får ta en kaffe etterpå. Ja. Og her, ja. Her har vi, ja. Her bygger vi motorer. Her bygger vi motorer? Ja. Altså, du har lager av det? Ja, det er greit da. Her er det selv da. Ja, det skjønner jeg. Og pusler med. Ja. Så her er et nytt motor og oppsett på gang? Ja. Denne skal inn i Mercedesen til sommeren. Til sommeren? Ja. Akkurat. Men det sitter ikke noe der nå, eller? Jo. Det gjør det? Ja. Ja, så dette, den som sitter her nå, den skal bare ut og overholdes da, eller? Ja, for den har gått i 4 år. Ja. Så da tenker jeg at det er lurt å ta en tur, og så ja. Ser vi over den. Men har den gått feilfri til 4 år? Ja. Så bra. Det er ikke alle som kan skryte av. Nei. Det kan du. Det har gått perfekt, da. Men det er jo reddig, og dette er det er klart, når du bygger motor på den måten her sånn, så er det jo store sjanser for at dette her blir holdbart, da. Ja, og så er det maner rent. Ja. Det blir jo å gjøre det ordentlig. Det er viktig. Ja. Du er en mann som er kjent for å gjøre ting ordentlig. Ja, det er. Biler du har hatt og alt, det har jo sett bra ut alltid. Ja, det har i hvert fall fungert. Ja, så bra. Vi går videre innover i hula di her, for at inni her sånn skal det visst nok være en rød Mercedes. Det er det. Jeg går og følger deg. Ja. Ja. Her står den. Her står den. Rett og slett. Gliset. Mye omtalt. Ja, han har jo vært i dag da. Ja. Ja. Har fått i og for seg mye omtale som Norges raskeste drosjebil. Ja. For det er jo, altså når du, det karakteriet her er jo veldig kjent i drosjemiljø. Ja. Det er jo det. Ja. Ikke bare Norge. Nei. Tyskland er det helt fint. Ja, det er det. Og så vet jeg at det går en makanen som drosjebil på Gjøvik, ikke det? Jo. Som er helt identisk. Det var en kunde fra sponsoren min da, som har kjøpt biler til dem i mange år. Ja. Og nå kom han og sa at han skulle ha en ekte AMG. Ja. Den skulle se ut som denne bilen. Det er så tøft. Så noen gjester folerte bilen, dekorerte den helt litt, og så den er helt lik å se på. Men, kult. Du, men vi må starte med historien, Steffen, for at som jeg introduserte meg ute før jeg gikk hjem, du har en lang fartstid i gatebilshistorie. Ja, det har vært inn i den her. Ja, når begynte du å kjøre? På gatebil så begynte jeg vel i 2006, men for en Sierra Passat. Ja. Det var den gatebilen som jeg brukte. Ja, det var den du brukte, det registrert og... Ja. Ordentlig kostfart. Ja. Tøft. Så den dro du med deg ned på gatebil og misbrukte der nede da? Kjørte ned på hjulet og hadde med hjulet i bagasjen og spant. Ja. Kul. Så kjørte jeg med. Ja, fint. Ja, det var jo sånn, det var jo sånn gatebil var det en gang. Det var jo... Ja, og det er, altså sier jeg kostfart, det var grovt det, den gangen og kanskje enda grommere i dag. Ja, det er det. Ja, så den bilen skulle du ha. Det er kanskje du har det, jeg vet ikke hvor alt jeg har. Nei, jeg solgte den. Du solgte den. Men jeg skulle ha den. Du skulle ha den, ja. Sånn, sånn er det med mye av det vi har hatt opp igjennom. Ja. Så gikk turen fra Cosford til? Da gikk jeg inn åt en Nissan 206. 206, ja.
Gul var det? Den var rosa. Rosa hadde vi kjøpt den, selvfølgelig. Det var bilet med Mr. Pink. Ja. Så den. Stemmer. Ja. Det var den. Den kjøpte jeg. Ja. Så da begynte jeg å kjøre i 2008. Så begynte jeg å kjøre i 2009. Ja. Litt på gaten. Mm-hmm. Da var det enda mer sledding da. Da var det bare sledding. Bare sledding? Ja. Ja. Og da gikk jo den serien som heter Powerlift. Stemmer. Så da begynte jeg å kjøre i Semibro da, som heter, mm-hmm. altså den nybegynnerklassa, mm-hmm. i 2010. Mm-hmm. Og så var det nummer 2 av 3 sammenlagt der. Ja, det mener jeg husker, ja. Ja. Og så da i 2011 så gikk jeg over til Pro da, som heter. Og da kjørte jeg full gatenutsesong og Powerlift da. Ja. Og da vant jeg Powerlift der også. Så det var... rett og slett en kanonstart på karrieren da. Ja, veldig. Ja. Men den bilen var jo, den var grom og den bilen altså, jeg husker den godt. Ja. Og den bilen kjørte du da til, det ble Mercedes eller? Ja. Og det var? Jeg fikk denne bilen i desember 2013. Ja. Så den var ferdig til 2014. 2014 sesongen var første gangen det ble kjørt Mercedes av Husengen. Ja. Ja. Bilen har jo hatt noen oppgraderinger underveis fra 2014, nå helt sist her, AMG look. Ja, vi har begynt til facelift front. Ja. Ja. Og, men motorpakketet, her sitter maskinisten som har sittet der i 4 år som du sier, og den skal da ut, og her sitter det, fortell oss hva er spekket her? Originalt så er dette en Chevrolet LS1-motor, ja. Som jeg har gjort litt med da. Byttet topper og kam og stråkene fra 6,1 liter. Ja. Kompressor. Mm-hmm. Så det er ikke mye effektiv for at de har gandre, men den bremser jo 647 hester i pula. 647? Men så har du 910 newton. Ja, du har sinnssykt greier med. Ja, det må ha. Og så dette er en motor som er 350 hester i originalt, ja. Så jeg har ikke hentet ut mye mer, liksom. Nei. Så det viser seg å være veldig ødelbart. Starter støtt, ikke hatt noen problem. Så bra. Det er jo litt av suksessfaktoren, er jo nettopp det, at du starter og ikke er noe, du kan liksom ha fokus på bare det å kjøre bil og levere. Ja. Jeg husker jo sesongen 2015, den husker jeg godt, for da var du med og fighta om seieren i Scandinavian Drift Series, ja, på Mantep, for da husker jeg intervjuet deg der nede for gatebil, og da var det veldig nervøst før finalen der sånn, for da var du helt i toppen og kunne faktisk vinne hele serien. Ja. Og så, nå husker jeg ikke helt hvor du havna, men jeg tror ikke det var. Du ble nummer? Jeg ble nummer 3. Du ble nummer 3? Ja. Ja. Men det var jo heller ikke, altså, hvis du ser, det er jo en svær bil. Ja, det er ikke noe, altså, det er ikke en sånn typisk driftebil. Nei, det er ikke det. Nei. Så han bryter alle regler om å kjøre drifting med, egentlig. Ja. Ja. Han er stor og tom. Stor og tom. Ja. Men, jeg har jo kommentert drifting og, på gatebil i mange år, og ting som blir sagt om Steffen Rudsengen av andre shopper, er at du er en av Norges beste driftere. Ja. Og det når andre sjåfører sier det, så er jo det på mange måter... Det sier jo litt om det som sjåfører. Ja. Det kan ikke jeg si noe. Nei, men det er jo litt sagt. Jeg er jo enig, for jeg ser det er mye bil å håndtere, og det er mye som... Du gjør veldig mye riktig, da. Ja. Og så er det en annen ting med deg, Steffen, som jeg må berømme, det er at det alltid er dønn strøket, altså det er utstillingsskikk på det hver gang du møter opp. Du må ikke se på nå da, for nå er den... Jo, men det er jo sånn han er nå, men vi vet jo det at når den har møter opp, så ser det bra ut. Ja, vi prøver å ha det til å se vettigt ut. Ja. Både for sponsorer og miljø, tatt og tenner for det. Mm. Du har en sponsor som heter DTE Systems. Ja. Kjøptyder, den har du hatt i mange år. Ja. En god, jeg vet at du... Det er du veldig glad for, og så har du... Gjennom den sponsoren fått vært litt i Tyskland og kjørt? Ja. Jeg har vært på Essen Motorshow og kjørt. Ikke et helt ukjent motorshow i Tyskland?
For det DTE da, systems er jo fra Tyskland, det er jo oppa der. Ja. Så de har jo stand og sånt på den messa da. Ja. Så de vil ha den nedover og kjøre der da. For det er jo innendørs hall vi kjører til. Og da er det 10 dager da med kjøring. Og helt sjukt med folk og ja, der har du alt. Så du kan få tak på bilen. Ja. Så, men å komme ned til Tyskland og ned her da, det er jo helt rått for å si rett og slett. Ja, det vil jeg tro. Han fikk veldig mye oppmerksomhet der. Ja. Og når vi kjørte inn her, da, så var folk, de flokket seg rundt bilen når de startet ut. Herlig. Det var en bra opplevelse. Det er morsomt. Ja. Du, også vet jeg at du, du har jo vært på, på bakkeløp i Målsheim. Mm. Kul opplevelse. Veldig. Ja. Det er vel en av de største arrangementene som jeg synes er grunn. Ja. Jeg har vært der 3 år nå, og det har vi sinnssykt. Altså, ikke bare bilkjøringen, men alt rundt ellers så. Ja. Vi blir jo tatt imot som gudgruppe der, ja. Og nå er det klokke. Flinke arrangører. Kjempeflinke. Ja. Og det er fisking, og det er reisemonturer, og ja. Så det er morsomt. Det er en opplevelse. Ja, det er bra. Vi kan prate om veldig mye, Steffen, men det er en ting som jeg har lyst til å spørre om, når ulykken som du var utsatt for, ja. Inntraff, så var jo det under den bilen her. Det var det. Det som de som ikke har fått med seg, det var at jekken datt ned. Mm. Du ble ringt i sudder med hodet ditt i klem. Ja. Var det her? Nei. Var det her? Det var i kjelleren på huset der jeg skulle bli før. Ja, akkurat. Det var jo en ulykke som på en måte gjorde, jeg kjenner jeg får helt frysninger bare å prate om det, for det var så grusomt for oss som har vært så mye sammen der som det vi var, og at det var så, så nærme og rett og slett død da. Ja. Og så satte du litt sånn standarden for hvordan man skal spille bil for mange andre. Ja. Det er en hard læring det der for mange. Det er det. Så jeg håper mange lærer da. Jeg håper det. Du er jo her, heldigvis, ja. og du har lært av det, og du har vel ikke noe sånn veldig mange mye men av det, men du sliter vel fortsatt med noen senskader kanskje? Ja, jeg har dårlig hørsel på venstre øre. Det er vel det eneste. Ja. Jeg måtte jo operere litt da. Dro av noen nerver og lekk i bordet der. Ja. Så det er til alle dere som ser på. Bruk sikring når det ligger i bilen. Og så vet jeg at det er veldig fort gjort at det skal være. Ja. Hvis du skal ikke opp bilen og gå under, så skal det ikke være. Ja. Da skal du sikre. Ja. Ja. Så det får være, den alvorsdelen av praten. Ja. 2021 nærmer seg. Vi har vært igjennom en vanskelig sesong i år. Du sier at du skal bytte motor, men resten ser jo strøkent og fint ut, så det er mer eller mindre race-ready her da, Steffen, mot sesongen start igjen. Ja, det er egentlig det. Ja. Jeg skal bygge før den motoren og få inn den, og få bremse, og få det til å fungere, og så blir det en kosmetisk oppdatering litt da. Ja. Så er det opptatt. Fint verksted. Det er fint, det er også viktig da, når man først driver med dette, at det er på stell der man driver. Ja. Det er litt artigere å drive da. Ja, så skal det kose seg. Ja, det er viktig da. Ja. Buller racing-team, ja. Det er jo en del av. Det er jo derfor vi på en måte er her også. Det er en bra gjeng, og jeg vet at du er en bra bidragsyter inn i teamet. Ja, jeg håper det. Ja. Og det er veldig bra å være med der da, jeg synes det. Jeg har jo, før jeg ble med der, så sto jeg jo alene på gatebil, og det var greit da, men når du kom inn i Buddere, så er det 50-60 stykker på hvert treff. Mm. Som skjer noe, så kommer de og hjelper deg. Har ikke du det, så har de det. Ja. Hvert deler, hva det er vel. Så, og ellers så da, både før og etter treff. Ja, underveis og ja. Gjennom hele året i og for seg. Ja, ja. Det er, ja. Veldig bra. Mm. Hyggelig å få lov til å besøke deg i garasjen. Det var hyggelig at jeg ville ta turen. Ja, det skulle bare mangle. Jeg har vært litt for dårlig på sånn å reise inn til å besøke, men nå er jeg på en runde, og det synes jeg er veldig kult å se hva som faktisk skjer utenom det som skjer på
på de forskjellige arrangementene som Gatebil og alle andre i seg har. Så takk for at jeg fikk komme. Bare hyggelig. Og så skal jeg kjøre ned til flatbygdene på Romerika. Så får du kose deg i garasjen og få smykket klart til sesongstart. Det skal vi få til. Og så ses vi vel da helt sikkert på Våler i mai. Ja, det en stor fare for det. Stor fare for det. Nei, men da stikker jeg hjemme. Takk skal du ha. Lykke til videre med bilen og alt. Takk for besøket. Jo, kjør fint. Det skal jeg gjøre. Ha det. Ha det.